Vi var på besøk her hos Beyonder i fjor. Det har skjedd rett og slett utrolig mye siden da. Det er en sånn optimisme her inne. Stemningen er nærmest elektrisk. Og straks så skal direktør Svein Kvernsturen vise oss hvordan man lager sånne battericeller ut av norsk sagflis. Velkommen Hei. Til Beyonder Battery Center. Tusen takk. Vi gleder oss veldig til å se utviklingen her. Da går vi inn igjennom. Du, nå skal vi lage aktivt karbon, det aktive materialet, fra sagflis, restavfall fra skogsindustrien. Så da har vi sagflis her, som kommer fra et sagbruk, som vi nå fyller inn i maskinen, varmer det opp, gjør noe lurium, som vi har patentert, og så kommer det ut i andre enden, verdens beste aktive karbon, som vi da bruker i stedet for kobolt og nikkel. Nå må vi inn gjennom en luftdusj. En luftdusj? Ok, hva gjør den? Den blåser vekk de siste støvpartiklene som vi har på kroppen. Da fikk jeg rense adressejakka også. Veldig bra. Da går vi inn i mikserommet. Så det aktive karbonet og andre pulver og ingredienser blir her blandet med vann, så vi bruker vann som løsemiddel. Og så lager vi det til nærmest som en maling for å smøre det ut på foliet. Sånn at vi lager da det hovedkomponentene til batteriet. Så her begynner man å lage battericellene, sånn som vi ser dem, eller? Ja, vi begynte jo med den miksingen, og så kjøres det og smøres på en folie, og så skal det videre inn her og presse sammen og gjøre til en kompakt, god, mest mulig homogen løsning. Hvor mange arbeidsplasser er det egentlig dere tenker at dette kommer til å skape da? Ja, du kan si her på dette batterisenteret så blir vi etter hvert en 150-200 ansatte. Og det er jo da et forskning, utviklings- og administrasjonssenter for Beyonder. Men på en fullskala fabrikk så begynner vi med en ca. 500 ansatte, hvorav de fleste er da mer fagarbeidere, som nå jobber med å sette opp utdanningsløp i samarbeid med fagskole og yrkesskole. Sånn at vi kan lære opp nordmenn til å være med oss og jobbe her. Her blir vi også støvespilt. Videre innover så er det også renrom om vi skal ha kontroll på partiklene. Ja. Det er veldig sensitivt for å få støv og partikler på batteriet. Det kan forringe egenskapene. Da har vi kommet inn i omtrent sluttsteget, der vi i gang kjører og teste og verifisere cellene. Det vi lager er jo battericeller som så skal settes sammen i batterimoduler, som videre bygges sammen til større batterirekk, og til slutt settes gjerne i en container eller noe sånt, som store batterier. Så et batteri, det er egentlig sammensatt av mange sånne celler som dere ser her? Yes. Har dere elbiler inne? Ja, det er møterom. Stillerom. Det er møterom, ja. Ja, da, dette er stillerom. Skal vi ta et møte da i elbilen? Hvor stort kan egentlig dette her bli i Norge, tenker du? Det kan bli kjempestort. Allerede nå så ser vi konturer av at dette kan bli den nye olje. Så det vil si at spådommene tilsier at det er større enn både hydrogen og havvind til sammen, som jo også er kjempeviktige og store og lovende industrinæringer i Norge. Det er god stemning her i Sjappa. Det er det. Veldig god stemning.